Takk, president. Først og fremst så er det en glede å konstatere at SV griper tak i og ser verdien av den miljøstøtteordningen for jernbane som Solberg-regjeringen innførte da vi satt i regjering. Og vi er helt enige med SV. Dette har vært en stor suksess. Men så er det jo sånn, som også saksordfører har vært inne på, at det er blitt gitt et oppdrag til direktoratet om å utgreie forskjellige tiltak som har bedre og best effekt, og der fremlegget skal komme nå 17. april. Dette er kun kort tid til. Og vi ønsker til liks med departementet og flertall i komiteen å avvente de innspillene som kommer i denne utgreiingen før vi trekker de endelige konklusjonene. Samtidig har vi, som SV, stor forståing for det behovet for forutsigelige rammer som står seg over tid. Miljøstøtteordningen var en innretning på, som Solberg-regjeringen innførte, og som nå er på vei til å fase ut. Og den innretningen den hadde da tiltak som sto seg over tid, som også er viktig, og som blir poengtert i de høringene som har vært. Likevel så er det sånn at dette temaet bør være naturlig, og som en del av NTP-prosessen og i kommende budsjettprosesser. President, vi ser frem til de innspillene som kommer og gleder oss til å bidra og for å få på plass de beste faglige rådene som sikrer best mulig overføring for gods fra vei til bane. Men samtidig, president, så vil vi likevel minne om at det ikke går jernbane overalt her i landet. Så veier vil også i fremholdet være viktige, eksempelvis langs kysten vår, som Hordfast. Takk, president.